Yes, da kommer tilskuddfilmen som jeg har lovt. Da det, ja, først og fremst nevne at jeg ikke sponset på noen som helst måte av noen av disse leverandørene. Så det bare egentlig at jeg skal fortelle hva jeg nå bruker på vei mot Norges sterkeste. Det veldig mye mer enn jeg bruker til vanlig, bare fordi at da, hvis det mulig å prestere litt bedre, med å bruke noe av dette, så har jeg lyst til det. Ja, vi bare begynner litt hjørne. Kreatin, monohydrat, det kjenner de aller fleste til. Det jo, ja, skal jeg si, et lager for energi i cellene i kroppen. Kroppen bærer på ca. 120-150 gram kreatin. Det 95% til 98% av denne kreatinen i muskelcellene. Så det vil jo si at hvis du har mangel på kreatin i kroppen din, så du da kan ta tilskudd og øke det lageret, så vil du ja, både restituere bedre, du vil kunne bygge mer muskelmasse. Og det har jo liksom gammel forskning som sier det at du skal pause for kreatin, og det har de jo ja, blitt vist noe senere tid, ikke er tilfelle, du trenger ikke ha pause for kreatin. I 100 gram biff så det 1 gram kreatin, du må ikke ha pause for biff. Så det er jo også det at ATP, som er på en måte celler, liksom energiceller, så er med å jobbe for å, for eksempel, ja, svarte brukt, tog i bruk når du løfter vekte. Da har du sånn at ATP som ikke er brukende, det kan være omdannet for ATP med kreatin da. I tillegg så er jo kreatin med som et anti-melkesyremiddel, som har vært vist nå i senere tid da. Så kreatin er vel en av de tingene som faktisk Olympietoppen også anbefaler av tilskudd da. Så det er jo et som er absolutt der oppe, og faktisk et av de tilskuddene som jeg alltid bruker, selv om jeg ikke har tenkt å delta på konkurranse. Neste ut, citrullinmalat. Og ikke, eller ikke citrullinmalat faktisk, l-citrulline. Det de aller fleste i dag selger citrullinmalat, og det egentlig bare super underdosert l-citrullin. Så jeg har heller kjøpt det rene, det fineste l-citrullin. Det jo aminosyre som har vært omgjort til L-arginin i kroppen. Vist seg med flere studier å fungere bedre enn hvis du bare tar L-arginin direkte. Det jeg på en måte bruker det for i hovedsak for pumpen i forhold til trening. Nå er det jo ikke plent så bra alltid med pump, i hvert fall når det er for å løfte tyngst mulig, men jeg faktisk brukte det litt, i hvert fall i mengdeperioden så brukte jeg det litt bare for å ja, gjøre det vanskeligere for meg selv, for å kunne prestere eller bygge opp toleranse for å prestere under utmattelse da, så jeg følte jeg oppnår raskere med pump eller overdose blodtilstrømning til muskulaturen. Faktisk også folk som har brukt det, inkludert meg selv, i forhold til før jeg ikke tenkte å prestere, og har lyst til å ha en, da tenker jeg prestere hjemme, eller ute i naturen, eller hvor folk pleier å gjøre det hen. Så kan, er det faktisk med av erfaring til å øke trykket i pelvygarten, så ikke, ja, trykket i den, ikke utifra den, det er det ikke så mye påvirkning på. Men der var L-citrulline. Beta-alanin er her. Det er også aminosyre, så jeg egentlig ble overbevist om å kjøpe etter den når Joe Rogan hadde Fraser på, altså beste crossfit-utøveren ever i verden. Han snakket veldig bra beta-alanin, det var liksom hans go-to. Og det er, ja, litt forklaringer på det da, er jo for det at det er, altså det med å opprettholde karosin i kroppen, og det bøffer på en måte melkesyre, altså det forsinker utmattelse, noe som forklarer at noen i CrossFit absolutt vil bruke det da. I tillegg så er det jo med å opprettholde riktig pH-balanse da, som jo er litt av årsaken til at du ikke oppnår utmattelse så raskt. Det er jo beta-alanin. Koffein, der, jeg tenker ikke en pre-workout, jeg lager en pre-workout. Nytt av på grunn av det at det ikke alltid jeg har lyst til å gi meg alle de tingene som typisk pre-workout inneholder, så jeg har de hver for seg. Sammen med citrulline og
kreatin, kanskje beta-alanin også, kanskje typiske ting som en pre-workout, men det ikke alltid jeg har lyst til å ta til det samtidig. Så da har jeg det hver for seg. Så jeg har rent koffeinpulver. Det en scoop av dette pulver her 400 milligram koffein, noe som alt for mye, I hvert fall for meg. Jeg nok så sensitiv for det. Jeg har aldri drukket kaffe, drikker ikke kaffe, så det liksom ene måten. Drikker ikke energidrikke heller. Så eneste jeg får I meg av koffein via dette tilskuddet. Så jeg tar maksimum opp mot 150 milligram koffein før trening, men jeg tar det kun de dagene jeg trener tidlig. Altså tidlig å snakke om før ett senest, på grunn av det at halveringstiden på koffein den 6 timer. Noen som vil si at hvis du tager 200 milligram koffein klokka 6 på kvelden, så du fortsatt 100 milligram koffein i deg klokka 12 på kvelden, når du egentlig burde sove. Som igjen kan ikke jeg tilsvare, for 100 milligram tilsvarer opp mot 3-4-5 kaffekopper. Men så det jo deg som kanskje vil si at ja, men det ikke problem for meg, jeg klarer fint å sovne for det. Men selv om du klarer å sovne, hvis den koffeinen der I blodbanen når du skal sove, så det med å ødelegge, eller påvirke søvnen og ødelegge kvalitetssøvnen, og at du bruker lengre tid å nå REM-fasen da, I søvnen. Så derfor tager jeg koffein kun de dager jeg føler jeg trenger det, og at det tidlig nok på dagen at jeg skal trene. Neste ut... Taurin, også en ting som ofte I en pre-workout, det også en aminosyre, som jeg I hovedsak bruker for å unngå krampe. Det ikke sånn at hvis du sliter med krampe, så kan du ta taurin, så fikser du det. Men hvis du har mangel på taurin, så kan du slite med krampe, for å si det sånn. Så jeg spesielt, hvis jeg ligger I kaloriunderskudd, så kan jeg merke det. Altså, da tar jeg alltid taurin, bare for å, ja, en ekstra ting avhuket for å unngå krampe, for det kan være krise på trening. Proteinpulver, det kjenner de aller fleste til. Det bruker jeg alltid for å få I meg nok protein. De største, beste studiene som jeg har sett, de sier jo det at det absolutt maks, altså absolutt meste protein, du har behov for, det 2,5 ganger kroppsvekt, fettfri masse. Så vil jeg si, hvis jeg veger 80 kilo, og så ganger du det med 2, så det 160 pluss en halve, 200. Stemmer ikke det? Ja. 200 gram protein. Hvis jeg 80 kilo, altså regner, altså hvis jeg tok vekk fettet da, det liksom det absolutt meste, og jeg rekner jo på meg, så det sånn 215 gram, absolutt maks, du klarer å benytte. Og da klarer jeg ikke for deg I meg via kosten, sånn som jeg etter. Så da bruker jeg proteintilskudd, avhengig av hvordan jeg åter den dagen. Jeg velger å bruke et erteproteintilskudd, bare fordi at jeg liker å få protein I for ulike kilder, og av alt mat jeg etter, så har jeg ikke ert. Kilder, så da liker jeg å bruke det. Unntaket på 2,5 gram, da, det jo hvis du altså, veldig dopet, og kroppen fungerer veldig mye bedre enn en vanlig kropp og bygger muskelmasse, da kan det vel under noen omstendigheter benytte eller ta I bruk mer enn 2,5 ganger kroppsvekt, men ja. Det var proteinpulver. Då går vi inn på det her Jeva Sudoma her. Der har jeg egentlig bare blandet mange forskjellige produkter. Jeg har I gurkemeie, vitamin C, ashwagandha, glukosamin, quercetin, kondroitin og bromelian. Det tror jeg alt. Det her egentlig bare noe restet påser til den her. Det en blanding av deg, det jeg selvfølgelig lagt rett forhold av hvilken dosering jeg vil ha, så jeg bare rister det, så tar jeg teskje av den. Akkurat denne jeg ikke super nøyen med å ta sånn hver dag. Den liksom gjemt I et skap, for den skal ikke være I stå for sollys, da hender jeg glemmer det, og det ser jeg ikke på som en krise, men jeg prøver å ta det hver dag. Og det jo litt sånn,
mer sånn plante, urte, medisin, så kanskje ja, litt diskutabel om virker. Noen kjenner det bedre enn andre, om det placebo-lei, det vet jeg ikke, men det jo litt forskjellig da. Så i gurkemeie for eksempel, det jo hovedsakelig antibetennelse, i hvert fall derfor jeg bruker det. Vitamin C kjenner du fleste til, antioxidant, som veldig bra i forhold til hvis du heller på å være syk. Ashwagandha, det jo plantemedisin, hovedtilsetning i Ayurveda-medisin, for jeg som kjenner til det. Det jo smertelindrende. Glukosamin, bra for sena og ledd. Quercetin, det jo fra podcasten til Joe Rogan. Det liksom en av de tingene som viser seg å være det absolutt nummer en til å bekjempe covid-19. Og sammen med zink da. Kondroitin, som jeg nevnte, for ledd og brusk. Bromelian, det jo smerte, brukt i mange århundre som folkemedisin i enkelte deler av verden. Og denne boksen, det egentlig bare rent vitamin C-pulver. Jeg sa jo at vitamin C der, men hvis jeg begynner å kjenne vondt i svelget, eller at noe fare på ferde, da hiver jeg inn på med større doser vitamin C, akkurat så Sven Carlsen i sin tid. Så det var det, vitamin C. Sette meg. Det egentlig bare sette meg i denne. Det jo en blanding av zink, magnesium og vitamin B6. Zink jo, som sagt, trengs i starten med den quercetin for å fungere eller være med å bekjempe covid-19. Magnesium bra mot krampe. Vitamin B6 bra. Ser du den der sette meg sammen, altså sammenhengen, da jo anbefalt å ta det før leggetid, for det at jeg med å booste søvn, altså søvnkvaliteten kommer tidligere inn i REM-fasen, REM-sleep. I tillegg så heter det jo at disse tre i kombinasjon med å øke naturlige testosteronproduksjonen. Så akkurat nå så tar jeg sette meg, det hender jeg tar litt i løpet av dagen bare for sinken, men hovedsak så er det det siste jeg inntager før leggetid da. Det setter meg. Det jo en ting som jeg alltid tager året rundt, sammen med proteinpulver og kreatin. Så, MSM. Ja, den her, det i hovedsak for, altså mot lett smerte, betennelse, bra for restitusjonen, bra mot stivhet, stølhet, sånn morgenstivhet spesielt. Den det første produktet jeg begynte å bruke, når jeg, ja, som jeg nevnte i den forrige filmen, for jeg sitter igjen, jeg begynte å slite med knene på fotballen, så var MSM sammen med, står det stilt, hva det heter? Ja, samme da. MSM, det var liksom en av de tingene jeg brukte da, så jeg følte virkelig fungerte. Neste, L-arginin, som jeg nevnte, så i starten, l-citrulline har omdannet, eller ja, vært omdannet til l-arginin i kroppen, men jeg velger å ta arginin i tillegg, med for å pumpe deg aminosyre. Det heter, får du i deg nok protein, som jeg tidligere snakket om, så det ikke nødvendig med arginintilskudd, men jeg tager det likevel. Sammen med L-citrulline, så gir det den vitteleste pumpen der. Neste, kalsium, det altså, jeg tager blodprøve minst hver tre måneder. Det hender jeg tager oftere. Nå var jeg nettopp og tok, nå før jeg begynte oppkjøringen, så tog jeg, og jeg kom til å ta underveis under oppkjøringen. Og da var jeg sånn som kalsium, sånn, alt var egentlig on point. Men jeg tager lidt ekstra nå bare for liksom være on point plus, og af de doserne ekstra jeg tager, så det ikke noget sådan farligt uanset. Det jo for altså det jo et mineral, det for skelettet, med styrke skelettet. Jeg vil jo for all del ikke pådra mig et brudt, altså det skal være det som stopper mig i at konkurrere. Så det kalcium, vitamin K2, en ting som jeg anbefalt at tage for altså veganere, det jo en ting jeg egentlig bare tager ekstra nå. Det på en måte aktiv protein, så jeg hjelper å binde mineral til bein i oppbyggingen der.
Og økt K2 det altså mer liksom, økt beinstyrke og unngå brudd, liksom, med kalsium. Neste ALA, alfa-liponsyre, det et antioxidant, en veldig bra ting egentlig, som har vært ulovlig i Norge tidligere og blitt lovlig igjen. En rekke positive ting med det. Jeg synes det merkelig at det ikke har vært mer snakket om at flere bruker det. Det er både vannløselikt og fettløselikt, noe som med og på en måte gjør at det kan egentlig fungere i alle celler i kroppen. Det ikke begrenset på grunn av det kun vannløselikt eller sånn. Det med blant annet på nervefunksjon, som da kan være med og si at du ikke skikkelig nervefunksjon, så klarer du ikke yte maks eller yte alt styrken du sitter inne med. For eksempel sånn som Martin Sliese som sleter med i perioder, Brian Shaw sleter også med det i en periode. Så det jo altså optimal nervefunksjon, i tillegg så det betennelsedempende blant annet. Så det et ja, veldig bra tilskudd som jeg bruker og har triplet og firedoblet dosen med nå i oppkjøringen. Omega 3, de aller fleste kjenner jo til det. Jeg er egentlig mest med dette tilskuddet, så jeg er jo mest bevist om at da, først og fremst må jo DHA, EPA og DPA-verdiene eller mengdene være tilstrekkelige. Det liksom ikke nok at det bare heter omega 3, du må liksom se okay, hva i den omega 3-en igjen da. Hovedtingen jeg ser der jo at da, hva med omega 3 du får i forhold til omega 6, det egentlig det meste av forskningen sier. Ikke plent hvor mye omega 3 du får i deg, men når du dags eter med mye mer omega 6 enn omega 3, de aller fleste, nøte for eksempel, med unntak av valnøte, i hovedsak rik på omega 6, ikke så mye omega 3. Så jeg tagger egentlig omega 3 for å være med utjevne retten. Jeg et en del nøte. Så det jo litt, altså det jo positivt for betennelser, for hjerte, karsykdommer og sånn. Og så det litt, altså motstridende forskning på omega 3, liksom om det faktisk funker, om det så viktig, så de skal ha det til. Du har en del sånn forskning på altså kreft og hjerte- og karsykdommer og sånn, der det ikke viser noen effekt på større studier, men jeg, ja, la tvilen til gode, det dette, og kjøre på med omega 3, selv om jeg etter, altså, jeg etter i hovedsak valnøter, som det mer om, altså mest omega 3, og fri meg linfrø, chiafrø og sånne ting, som også rikt på omega 3 da. Så vitamin D, det jo tilskudd jeg alltid tager på vinterhalvåret, men nå med det her covid på ferde, så har jeg valgt å ta vitamin D via sommeren også. I tillegg så har jeg jo sittet etter selv når jeg har kjørt ekstreme doser vitamin D om vinteren, så har jeg låget verdier vitamin D. Jeg en for referanseområdene, men hvis jeg ser opp imot for 5-6 år tilbake, siden jeg ikke åt vegansk, så hadde jeg høyere verdier enn det jeg har nå selv om sommeren. Så derfor har jeg valgt å øke dosen. Nå tar jeg 20 000 internasjonale enheter, som nok en stor dose, men det tar jeg bare en til dagen da. Så det tar jeg ja, nå faktisk selv om sommeren, selv om solen står høyest på himmelen. Neste tilskudd, vitamin B12, det en av tingene jeg alltid bruker på grunn av at jeg spiser vegansk kosthold. De aller fleste som eter kjøtt får jo i seg vitamin B12, for det at de eter biff, som kanskje injisert med vitamin B12 selv, på grunn av de også har mangel på det, eller kjøtet i hvert fall mangel på det når vi eter det. Så hvis jeg ikke eter det injiserte kjøtet, så tar jeg vitamin B12-tilskudd. Og det med altså for DNA-produksjonen din, nerveceller, mangel på vitamin B12, det kan få fatale skader, altså organene dine kan være ødelagte eller skadet på livstid. Men det som kan være vanskelig, eller mer gjør at det er vanskelig å oppdage mangel på vitamin B12, med mindre du tar i prøve, jo det at det lager og så solide. Det vil si at hvis du har åte kost seg tilstrekkelig vitamin B12, men så begynner du å ikke det nok, så kan det gå, altså du kan ta blodprøve etter 3 måneder, så den fortsatt helt fin, og det kan gå opp til et år før vitamin B12-verdiene begynner å se dårlig ut.
Og da kan det også være vanskelig å oppdage og liksom trekke parallell til at det, for det er jo lenge siden. Det er jo lenge siden du slutter. Ja. Var det noe som ikke gikk så det skulle her? Men dere hørte etter hva jeg sa. Hvis jeg ikke sier det på ny. Det var vitamin B12. Neste. Iodine. På norsk heter det jod. Der har jeg både fast føde. Alge. Duls. Det smaker ikke mye godt. Men så har jeg også dråper som smaker godt. Det er jo salt, egentlig, eller en form for salt, en del av et salt. For de som kjenner til Stan Efferding, The Vertical Diet, så vet de viktigheten av dette. Så det tager jeg så å si daglig, litt avhengig av hvordan jeg har åter. Jeg tror hovedsaken er litt, altså salt er jo ekstremt viktig, men så bør en ha en viss mengde jod sammen med dette saltet. Så derfor tager jeg tilskudd av det. Som regel dråpene, bare på grunn av at det her smaker ikke mye godt. Synes jeg. Det er sånn, hvis jeg har folk på besøk her, så får jeg deg til å smake, bare for de skal kjenne hvor ringt det er. Og deg til gode å finne noen som ikke vrenger trynet helt rundt. Iron, jern, essensielt mineral. Med ja, oksygen i blodet og frakter det rundt i kroppen. Tilskudd jeg har som regel altså nok jern, selv om jeg spiser vegansk. Men jeg tager det likevel nå, i likhet med kalsium og sånn, bare for det at det er let's go, Norges sterkeste. Yes, det er i hovedsak det er standard jeg bruker, eller ja, det er et par ting til jeg tenkte å snakke om. Jeg deler ut. Fordeler liksom dosetter, sånn at jeg har liksom for dager frem i tid. Sånn at jeg slipper å åpne alle disse hver dag for seg selv. Så som jeg snakket litt på podcasten om tidligere, for de som sitter, eller åpen dialog da, det hadde med Linda Gaussen, så snakket vi litt om insulin og diabetes og sånne ting, og mitt. Hvordan jeg på en måte har fått øynene opp for blodsukker. Se hvordan blodsukker, altså hvor mye glukose jeg hadde i blodet til hver tid, eller det hovedsakelige morgenen. Og da har du først og fremst noe som heter metformin, som er et legemiddel. Du må ha resept av legen din, men nå er det flere og flere leger, spesielt i USA, som begynte å skrive det ut, rett og slett fordi at det er så billigt å lage. Det er gode helsebenefits. Det viser seg å være kanskje en av de beste anti-aging-tilskuddene du kan ta. Så nå er det flere leger som har begynt å skrive det ut til folk som ber om det, og det finnes filmer på YouTube som er sånn, jeg tar med den og viser den til legen din hvis de ikke er overbevist om å skrive dette ut til deg. Så det har jeg. Metformin 500 milligram per pille. Og det er egentlig for å være med og ja, gå inn og se når jeg snakker med Linda og forteller om dette. Det er, tingen er at når du etter karbohydrater, så ble det omdannet til glukose i blodet, og så ble det som da er på en måte energi eller sukker. Men hvis du på en måte ikke klarer å benytte alt dette, eller det har vært overflod, så bare ligger det i blodbanen, og da når du etter karbohydrater igjen, så vil ikke det. Så viser det egentlig at evnen til kroppen din til å forflytte dette inn og presse inn i muskulaturen ikke er optimale. Så hvis jeg tager og måler, jeg har sånn, stikker meg i fingeren og så tester blod, og så får jeg mye blod, altså glukose jeg har i blodet om morgenen, for da når jeg sover hele natt, så skal kroppen ha klart å ja, tømt eller fått dette ned. Og det er jo sitt at når jeg har det store mengder karbohydrater, som jeg spesielt gjør for å få i meg nok kalorier, under harde treningsperioder, så er det ikke optimalt. Så det vil jo igjen være med å, det er for eksempel med å bekjempe at du er lengre ifra å få diabetes, for det er jo det høyere og høyere på denne skalaen, er jo med å vise at din insulinsensitivitet ikke er optimal. Så det tager jeg metformin, så har du på en måte det lovlige, eller ikke, dette er ikke ulovlig når du har det på sett, men
alternativet som du ikke trenger resept på, planten eller drue eller etter feien hva det egentlig er, som heter berberine, det hva de kaller det i USA, the cheap man's metformin, som har vist seg å ha mye altså gode benefits, altså på like linje så metformin. Og det brukte jeg jo først før metformin, men det så jeg jo gång på gång på likt resultat, at det kanskje, så jeg hadde store mengder karbohydrater, da viste bra, og så morgen testet jeg blodet, så var det kanskje opp mot 100. Det vel 5,5 eller sånn på norske målenhet, men jeg forholder meg til amerikansk. Opp mot 100, og jeg vil optimalt være ned mot en 80. Tog jeg dette to ganger dagen, 500 milligram, så var det ned mot 80-90 med en gang. Så det en ting jeg har fått øynene opp for, og tror jeg er øvvist om er bra. Og når du spesielt viser gode ting i forhold til anti-aging, så vil jeg jo ikke være 40 med det første. Så det faktisk, tagger du dette, så det sånn at når det for vanlige folk har gått 2 år, så du bare blitt 1 år eldre. Så det er jo veldig gud at det er evig unge. Så andre ting, meti, fenugreek, pleier jeg ha i risen. Det er noen frø som flere asiater og sånn bruker i maten, som har vist deg å være veldig effektivt i å øke naturlig testeproduksjon. Ulempen med det her er at urinen begynner å lukte helt krise, og det vil jo si at hvis du er veldig hygieniske eller flinke med å vaske pelvigarten, så flytter det seg ut etter penisen din lukter urin, og når urinen din da lukter krise, så lever du i celibat, for å si det mildt. Så det pleier jeg å ha, hvis jeg ikke har avtalt besøk på noen dager, i samme risen. Eplesidereddik, det er jo bare en konge, en gud, det er jo multivitamin og alt i hele verden. Du trenger jo egentlig, kan kutte alt dette og ta dette. Det litt varierende. Jeg er ikke så nasig med å ta dette hver dag. Det litt hardt på tennene og sånn, så jeg blander det ut i vatten og tager typisk en liter spiseskjei av den. Så er det litt sånn ekstra, bare salt, natriumklorid, så jeg kan ta hvis jeg føler meg dehydrert. Resorb, typisk etter innveying, eller hvis du har diarré eller noe sånn, så er det en bra ting for å få i deg saltet. Det er jo blant annet natriumklorid. Det samme er den herrene. Det er egentlig bare dyre versjon på apoteket kontra billige versjon fra nettet. Så det er det av tilskudd. Kun det som jeg nå bruker på vei mot NM. Er det noe du føler jeg mangler, eller noe retten du mener er bare helt bortkastet penger, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Så skal vi se om en av disse tingene er med å gjøre at jeg løfter 5 kilo mer, eller er 2 sekunder raskere, så er det verdt det. Takk for at du så på.